4. til 13. november skal vi ha en 48 timers innsamlingsaksjon. Du kan hjelpe meg i kampen mot kreft. Mine foreldre tapte dessverre kampen, men det behøver ikke andre. Vi skal streame 48 timer, og alt streames på twitch.tv/nøyrex. Kampen mot kreft. Bli med og gjør en forandring, du også. Så jeg skal også ta og være med på den streamen her. Jeg skal ta og spille Minecraft i rundt 2 timer fra klokka 6. Det kommer til å bli kjempekult, så jeg ber deg på mine knær om å komme inn og streame igjen og donere litt annet hvis du ønsker det. Jeg synes det er en kjempebra initiativ, og pengene går til en utrolig bra sak, så ta gjerne og gjør det, så snakkes vi da. God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik Ellen Norvind, og i dag står vi inne på PPRO, som dere sikkert ser stappfull med masse fans. Det er super, det er litt. I dag skal vi ta og spille Bed Wars. Det er fett som bare det. Så skal vi se om vi får aktivert dere fansen her, og skal vi se hvem er gira på et game. Skal vi se, der vet du, fyller chatten seg opp supert. Ok, vet du, super folkens, da kjører vi på. Ok, så vet du, vi har spilt gjennom alle mapsa på hele PPRO, så egentlig nå er jeg litt mer spent på å se om det kommer noen nye maps. Westheim, Magic Wally, Frontline, Beach Wally, Neverland, bla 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 bla. Vi har jo selvfølgelig Fairytale, det er jo et super fett map. Men, vet du hva jeg skal ta og gjøre i dag, eller? Er vi mange her? Skal vi se om vi klarer å få fylt opp en battle igjen, eller? Skal vi se om vi klarer det, eller? Kom igjen, folkens. Ja, det er jo kjempemange også. Noen som er gira på Battleground. Og virkelig, det er skikkelig mange også. Det er skikkelig mange. Det er supert. Åh, hvor fett. Ja, vet du, da kjører vi på. Fy søren, eller? Altså, vi kjører på. Skal vi se Battleground 3, folkens. Seriøst, det her gikk jo superfort, altså. Det tenkte ikke å gå noen sekunder i gang før. Seriøst, lobbyen var full av spillere. Åh, ok. Skal vi se da, nå skal vi ta varme opp. Jeg har ikke spilt Bed Wars på aner ikke hvor lenge, men jeg har ikke spilt Bed Wars på super lenge, så jeg er gira nå altså. Skal vi se, vi kjører på Battleground. Så det meste andre vi skal ta og gjøre først, det er jo egentlig bare å samle litt bronsje og samle litt iron. Så skal vi se om vi får til å bygge oss over på andre øya, siden det er ikke noe sånn midten her. Så da skal vi ta og kjøpe armor, vi skal ta og kjøpe det, vi skal ta og kjøpe sverd, vi skal ta og kjøpe pickaxe, mother freaking daskepinje, litt mat og så blocks, men det hadde jeg jo selvfølgelig ikke nok bronsje til da. No crow, I'm a killer crown. Oh shit. Wow, damn. Ja, for det, oh, folkens, det er seriøst, vi har killer crown i Minecraft, og vi har killer crown i Minecraft. Spring for livet, folkens, spring. Det er ikke tykt det der, altså. Det er ikke tykt. Det er bare å springe for livet, folkens. Det med blå bygges over, men seriøst, det her går ikke. Ta gullet, ta alt det jeg er. Bare spring, det er killeklanet. Å, herregud, det er Deadpool. Deadpool, ta så hjelp meg. Vi har en killeklan der. Kom igjen, ta han. Herregud. Å, herregud, det her søylen her var jo skjevere enn tårnet i Pisa. Det her går ikke, vet du. Det her går ikke. Ok, vi må lage en trapp til. Det må vi så absolutt, så flere spillere kommer seg også opp. Så byggmester Fredrik, her kan det fikses. Klart det kan. Nå gjør jeg seg som en barnehage til en TV-program. Nice. Ok, skal vi se, nå møter vi blodene, folkens. Nå møter vi blodene. Nei, det gjør vi ikke, nei. Ok, rett, da kan jeg bare hoppe nå. Greit. Så her ser vi da at blodene kommer over, da. Skal vi se, første forsøk, eller? Første forsøk gikk. Å, nesten altså, jeg hadde ikke spent den helt opp. Første forsøk. Nei, ok, andre da, andre. Kom igjen. Kom igjen. Aha, nærme. Han datt ut da. Og stopper rett i lufta, og så det vann. Ok, det er så seriøst ganske dramatisk ut. Men, skal vi se, skal jeg kanskje prøve. Ok, vi kan heller alt som det der aldri skjedde. Ingen så det der, vet du. Ingen gjorde det. Nei, det der går ikke annet. Det der, ingen så dere der. Åh, herregud, folkens. Nå kommer de, sjø. Nå kommer de. Skrik i chatten som bare det. Nå kommer han her. Spring etter han. Spring etter han, Deadpool. Deadpool, du tar den bare. Wapapapau. Chopper den i stykker og lager en shish kebab av den. Jeg tar den, jeg kudder. Jeg tar den. Nei, ok, kanskje ikke.
Men den gula går, den blå går oppe her også. Det kan ikke jeg tillate, vet du. Det kan ikke jeg tillate. Hoppa, det er to sekunder her. Åh, det kan ikke gå bra. Nei, jeg tror i hvert fall ikke det. Skal vi se om jeg klarer å daske meg ut da. Daskepinn! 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 Nei, nei. Kom igjen. La meg ta den ut, la meg ta den ut, la meg ta den ut. Ja, dobbelt kill, dobbelt kill. Ja da! Fikk ikke dobbelt kill. Der var den gleden bort for å si sånn. Åh, da springer vi. Da springer vi. Nei, det gjør vi ikke. Vi bare lager oss en vegg her, for det gjør vi så absolutt ikke. Jeg har mange blocks, men vi lager ikke en vane bort dit når de har en bue. That ain't going to happen, girl. No. Ok, bilen kom bortover. Han vil det, altså. Skal vi se. Skal vi ta en YOLO? Eller hopper han bare ned rett? Nei, han bomba. Fell alt totalt opp. Vi prøver. Wapapow, wapapow. Shit. Altså, bruker han. Shit. Skal vi se, springer jeg der. Skal vi se. Ja. Ja, det gikk, seriøst. Åh, det gikk. Ok, da springer vi. Hoppa. Snakkes. Nei, kanskje det er som skal snakkes. Ja, det er sikkert meg som også selvfølgelig. Han overlevde, for da han var selvfølgelig på brua. Han har selvfølgelig norskepinne med knockback 1. Men knockback 1, den fungerer jo selvfølgelig ikke. Så derfor får ikke jeg ha knockback. Men jeg får knockback på et svar som ikke har knockback 1. Og det gir jo selvfølgelig jævlig bra mening. Gira. Åh, jeg fikk et ironsverd og en pil, sånn seriøst. Åh, folkens, hva skulle jeg ha gjort uten dere? Dere er jo så snill. Så gi meg dere gull, gull. Ok, eller kanskje, ok, nei, greit. Kanskje 79 iron, greit. Skal få meg tilbake, kompis. Jeg tror jeg skal få bare, åh, tusen takk, takk, åh. Dere er så seriøst, dere er dritsnill, folkens. Åh, det er så hyggelig. Skal vi se om dere kan lage den beste bua, va? Nå, folkens, nå snakker vi rec-montage her. Nå snakker vi andre buller og boller og hele pakkene der. Men siden jeg synes det gikk kjempebra å komme opp på dere bua her, liksom bare komme over, så tenker jeg at jeg akkurat skal ta og gjøre det samme. Nå skal jeg gå på litt oppdrag på å klare å få ut det andre laget her nå. Skal vi se, det er litt sånn parkour på hele pakken, men det her ser ut som en tilbakeblikk fra Vietnam i verdenskrigen 1932. Ok, men da tar vi ut den der. Skal vi se, så lenge vi får ut den der nå, så er jeg ganske happy, for da kan jeg enkelt komme over. Ok, folkens, dere må være med og hjelpe meg, Skal vi se, du skal ikke komme lenger, du dør nå dessverre. Kom igjen, folkens, nå skal vi ta dem ut. Skal ikke snakke heller om de får til å komme seg over der. Vi har en blå, har vi det? En blå, kanskje? Kanskje to? Snakker vi her? Trenger flere boks. Ok, da bygger jeg, jeg bygger meg over. Blå senga skal ut nå. Samme skal han her. Julekake, jeg gjør det om til en smashed Christmas cake. Følg meg som James Bond der. Nei, ikke da, det gjør jeg ikke. Da, følg nå. Der da. Bow! Etter senga, ja, senga er min, seieren er vår. Hey, senga er vår. Yes, get direct. Killing spree incoming. Skal vi se, skal ta denne strength potion her nå. Nå skal jeg bare møte dere. Ja da. Å, steke. Henriks pipi også. Åh, det her går dritbra, det her går jo supert da. Jeg er sånn helt seriøst innsyn på at jeg skal dø hele tiden hver gang jeg har slåsskamp her, for jeg er så rendig pipi. Men nei da, det skjer jo ikke. Det skjer jo så absolutt ikke. Alla kompis, alla brusjan, nei ok, jeg har ikke noe liv heller, vet du, jeg er på å fighte folk når jeg ikke har liv. Det er jo ikke smart da, Fredrik. Det er jo ikke smart i det hele tatt. Og nå øler de sanga til rød også. Da er det seriøst ikke bra at jeg er helt på å utfordre på fight, ass. Da er det så absolutt ikke smart at jeg går og gjør sånn her. Og blå er også på toppen der, at de har kommet seg så langt opp. Ok, de ønsker at jeg skal få en utfordring. Selvfølgelig ønsker jeg dem det. Hva er en smart strategi da, Fredrik? Da må du begynne å tenke. Da må jeg begynne å gå i tenkeboksen. Ok, så hvis jeg kommer til å... Hvis jeg kommer hit nå. Og så kan jeg altså å blokke vannet, så det kommer lengre... ut hit. Skal vi se. Kjem lengre der. Hvis jeg nå detter ned her nå, så kan jeg heller dette i vannet her. Det er en av mine tanker. Så, ok, greit det. Du bare blokker vannet, du. Så jeg som har jobbet hele dag med det her. Og så, nei da,
Jeg bare blokker vannet. Du skal ikke få lov til å lande trygt hvis du skal opp til å prøve å ta og vinne. Neida, jeg blokker vannet. Selvfølgelig. Neida, din luring. Ok, så da skal jeg prøve å komme oppover. Kjempebra, ikke stopp vannet, kompis. Ikke ta og gjør det, for nå skal jeg ta og blokke meg oppover. Jeg tror kanskje jeg har nok blokks, jeg er ikke sikker på det. Men hvis jeg i hvert fall vil skytte ut, så skal jeg nok klare å komme meg ned her. Det er i hvert fall tenker jeg. Jeg skal klare det. Åh, der var det skuttet ned, selvfølgelig. Men da lander jeg i vannet. Det er helt seriøst akkurat så jeg lander i vannet også. Det er nærme. Jeg lurer på om det var han som skjøt meg eller ikke. Det var sikkert en annen person. Skal vi se her nå, er det en rød der? Ja, det var han som skjøt meg. Ok, det er greit. Det er greit. Jeg traff en. Supert, nydelig. Det der er blå, det der. Det er blå, der er en blå. Ok, her har vi en blå. Den er greia, vi har også en blå der. Han hadde litt av den vanskeligheter for å klare å skyte meg ned. Skal vi se, det er nærme som traff meg, så det er veldig nærme. Der da, jeg traff meg nå. Det er litt av lag, to ganger. Da må jeg begynne å gjøre det som jeg gjorde i sted, med å blokke meg oppover sånn som det her. I håp om, nei, ok, at det ikke fungerer, så selvfølgelig dette ned. Ja, det klarer ikke det. Ja, i alle fall, det var nærme. Jeg hadde et lite håp i alle fall om å vinne, et sånt bittelitet. Da hadde jeg selvfølgelig håp om å vinne, men det gjør jeg dessverre ikke. Så tusen hjertelig takk for at du så på episoden her på Edvards. Ta gjerne og legge en like hvis du likte den, terne og kommenter, terne og abonner hvis du ikke har gjort det. Så sees vi overmorgen med en ny video, og husk å følge meg på sosiale medier. Snakkes vi. Ha det bra.